En ny runde med V75 Express denne tirsdagen, og arenaer i dag er Vari Orkla og Jegersro. Generelt, hva tenker du? At det er et par store favoritter som jeg tror kommer til å vinne, særlig på Vari Orkla Arena. Der tror jeg det er to hester som kommer tilbake til pause, som har solide muligheter. Mm, og den første finner vi altså i V75-innledningen. Det er Gogo Man som skal årsdebutere. Ja, det er en hest jeg liker godt. Han kommer med fire strake seire. Det løpet han ikke har vunnet i raden, det er kriteriet. Det er jo ikke noe skam å tape akkurat det løpet. Just Like Heaven vant på 12-7. Nå ser vi på løpet fra Nestist, hvor han vinner fra tet i V75-en på Vari Orkla. Blir utfordret til slutt her av sylspurtende Money USA, men holder greit unna. Gogo Man, som kjørte seg til tet fra bakspor, står nå på 20 meter tillegg. Gjorde, egentlig, fordi nå har nummer 1, Jalapeno Emme, blitt strøket, så det betyr at det står 12 hester på samme distanse her, da. Jeg tror Gogo Man er tidlig å finne i tet, og en kjempesjans til å vinne dette her. Jeg tror ikke de tar ut en så god hest uten at de føler at han har sett såpass bra ut i trening at han legger på til sin femte strake seier, og er klar for en solid fireårssesong. Ingenting som bekymrer deg? Nei, det er faktisk ikke det. Motstandsmessig så ser det veldig overkommelig ut for Gogo Man. Han er stabil, ikke noe særlig galopphest heller, så nei, det tror jeg er en vinner i V75-en. Mm, så går vi til V75s andre avdeling. Da skal vi selvfølgelig til Jegersro. Hvem er det du vil se på her? Nummer 7, Capitano. Det er en hest som jeg har fulgt med over lengre tid. Den vinner stort sett når den går feilfritt. Og vi skal se på løpet fra tredje sist, hvor hesten fikk letthet fra sitt innerspor veldig raskt fra start. Og se det inntrykket hesten har ned oppløpet når drasjelappene blir dratt. Voldsom fart i kassa her på Capitano, og vinner med en del krefter. Spart Don Robin kommer opp som toer, og den starter også i dette løpet. Sjuende spor, det er klart det er litt langt ute på vingen, men hesten kan løse veldig bra fra start. Sist så var det V75 på Åby, da kjørte Erik Alsson med ambisjoner. Hesten var ikke mye spilt fra spor 8, men feila med krefter spart inn mot den siste svingen. Det ble en julekt, så det ut som der for Capitano sin del, og jeg tror faktisk seieren kan ha glippet der mot en så god hest som Cassius Clay. Det hesten hadde i hvert fall vært toer i det løpet, så det synes jeg skal være favoritten i løpet, med tanke på at nummer 3 Soundtrack, som er mye spilt nå, har skuffet veldig, gjort en del gode prestasjoner, og så har det kommet noen dårlig innimellom, så den hesten vil jeg se prestere bedre før jeg tror på den. Så Capitano, det er min klare favoritt i V75-2, og håper den går i trav denne gangen. Da hopper vi videre til den femte avdelingen, og da er vi tilbake på Vari Orkla Arena. Vi skal få en ny årsdebutant som er mye betrodd, har ikke startet siden august. Nei, det har ikke Almjerker, men det er en ordentlig god hest. Jeg tror han er den hesten i omgangen som er mest overlegen sine motstandere. Han er utrolig solid når den fungerer, og se på måten han vinner på her i Østersund i fjor sommer. 10. juni skal vi tilbake igjen da han vinner på 25-4, 2100 meter. Vi ser, han er ikke helt under i stilen heller til slutt her, Almjerker. Så det er en hest som har slitet med å få det til å fungere funksjonelt, men kapasiteten er enorm for den klassen han befinner seg i, og han er helt overlegen sine motstandere om det noenlunde fungerer. Og dette er også en hest jeg ikke tror de hadde tatt ut etter så lang pause hvis de ikke følte at hesten så fin ut i noen banejobb. Så jeg tror Almjerker er en vinner direkte. Man ser jo det tidsmessig at han er 3-4-5 sekunder bedre enn sine motstandere på det han har levert før. Flere rapporter skal vi få på disse årsdebutantene når vi er tilbake på kanalen klokken 18.15. Husk at V75-innlevering er klokken 20.25. Lykke til!